fullmåtsfarbikk. Det der lukta sommer og fornøyd hår. Så har vi Coconut Care Balsam. Jeg elsker kokosnøtt. Jeg kommer tilbake til det. Den lukta ekte kokosnøtt. Kokosnøtt. Sommer, sol. Så har vi Bright Blossom. Jeg har blomster på seg. Det lukter egentlig... Det lukter blomster, men det lukter også litt eple. Jeg hadde bare en følelse av vis. Det alt det. Det en body lotion og en shower cream i samme. Kanskje vi skal smøre litt på armen her. Hør det hvor tørre ut min her. Jeg kan til og med synge. Deodorant, kjempegodt. Det egentlig min hål. Jeg synes alle lukter helt fantastisk. Og føles fantastisk. Kremen trengte jeg for å si det meldt. Jeg en tørr fisk. Og vakrere fiskelukt. Gålukt, ikke sant? Så her kan dere altså se alle. Det var så utrolig fine farger. Hvis du har en favorittduft av de her, gjerne kommenter det under. Så kan du finne et årsforbruk på akkurat den duften. Altså er ikke det alles drøm. Tenk så sykt ikke å slippe å kjøpe balsam og shampoo hele tiden. Jeg har jo en sitron her. Jeg har en kokosnøtt. Det disse to tingene jeg tenkte å putte i meg i dag. Altså, slapp av da. Jeg er veldig glad i sitron, men hvis vi prøver ikke lage et ansikt. Det surt og godt, men jeg har sår på tunga fra i går fordi jeg spiste surt godteri. Jeg tenkte på en ting jeg kunne gjøre. Jeg kunne ta plast over mikrofonen og så helle shampoo eller balsam oppå. Jeg vet ikke om det her kommer til å gå bra. Det føles feil, det ser feil ut, men det lukter godt. Det ble litt feil, men vi kan helle noen opp i denne her, kanskje. Kaktus. Det var litt gøy. Jeg synes at duftene, de har lukta i hvert fall sykt godt. Jeg har liksom lyst til å gifte meg med denne her. Hvis du likte denne videoen, så vet du hva du må gjøre. Du må gi en tommel opp, like, abonner og trykk på bjella. Så ses vi her på Sense.